Nå lager jeg en kort løsningsvideo av øving 2, oppgave 6. Og gjør oppgave C og etterpå D, som viser seg å være litt vanskelig, og en del har gjort litt feil. Det jeg skal bruke da, er resultat fra tidligere oppgaver, nemlig det her, og andre sannsynligheter som vi regner på i oppgave B. Men det oppgave C går ut på, som vi ser, oppgave 6. Det var den oljeoppgaven med de to oljeinstallasjonene på letebrønnene opp i Nordsjøen. Og oppgave C går ut på, hva er sannsynligheten for at vi ikke finner olje i noen av letebrønnene, og bruk komplementsetninger. At du ikke finner olje i noen av dem. Og det betyr, matematisk sett, at du ikke finner olje i noen av dem. Det betyr olje 1 eller olje 2, not. Altså, hverken olje 1 eller olje 2. Det betyr at du ikke finner olje i noen av dem. Og det at du ikke finner olje i noen av dem, da skal vi først her bruke komplementsetninga. Komplementsetning. Og da blir det her P av olje 1 eller olje 2. Og det er not over hele. Og det er veldig viktig å få med dere at noten er over hele den sammensatte begivenheten. Så det som står under den lange not-streken her, det er en sammensatt begivenhet av to andre begivenheter, olje 1 eller olje 2. Men en sammensatt begivenhet, det kan vi egentlig se på som en ny begivenhet, nemlig at vi kaller den her bare A. Så den sammensatte begivenheten her kan vi egentlig kalle en ny begivenhet, og den kan vi for eksempel kalle A. Og komplementsetningen sier da at det er 1 minus den samme begivenheten, men uten not. Og i dette tilfellet så er den samme begivenheten den sammensatte. Og den her, den fant vi i forrige oppgave, og den var 0,85. For det fant vi fra oppgave B. Og da ser du igjen da, det er typisk sånn at vi bruker det vi fant på i tidligere oppgaver, eller det vi fikk oppgitt i oppgaver. Og da blir det her 1 minus 0,85, som blir 0,15. I oppgave D skal vi gjøre nøyaktig samme oppgave, altså finne samme sannsynlighet som i oppgave C, men denne gangen skal vi bruke tvillingsetninger. Med andre ord, vi skal gjøre det på en annen måte, men vi skal fortsatt finne den samme sannsynligheten, nemlig olje i 1 eller olje i 2, not. Og da kan vi bruke det tipset som vi har her i fotnoten her i oppgaveteksten, nemlig å erkjenne det faktum at vi observerer at det her betyr olje i 1 eller olje i 2, not. Det betyr at det ikke skal være olje i noen av dem. Altså det skal være hverken olje i 1 eller olje i 2. Hverken olje 1 eller olje 2. Og når vi har sett det, så observerer vi at den sannsynligheten der da, olje 1 eller olje 2, not, med not over hele, det er det samme som at det ikke er olje i noen av dem. Det er det samme som olje i 1, not, og olje i 2, not. Og dette er et ekstremt viktig steg som de fleste ikke har fått med seg. Og legg merke til to ting her. Punkt 1. Det er forskjell på når vi notter hele den sammensatte begivenheten, og det å notte hver enkelt begivenhet. Det er ikke samme tingen. For det vi ser, det er det ene.
For det vi da ser, når vi går derifra til dit, så det her, eller? Og det her også. Altså, vi har byttet. Vi har byttet tegn. For det her betyr jo at det ikke i olje 2, og ikke, nei, ikke i olje 1, og ikke i 2. Og det er jo selvfølgelig det samme som at det hverken i olje 1 eller 2. Altså, det ikke olje nok i dagen. Så det her det samme som å finne sannsynligheten for at det ikke i olje i noen av brønnene. Og det at det ikke i olje i noen av brønnene, det det samme som sier at det ikke i eneren, og ikke i toeren. Men her det nothing på hver enkelt. Og hvis vi da går og ser på tvillingsetninga, sånn som vi eksplisitt var bedt om å, si, om å gjøre her, så skal jeg finne den tvillingsetninga. Og den her står nederst på side 77 i kompendiet. Så vi har to tvillingsetninger. Og da ser vi at, ok, vi har en og nått på begge. Jo, men det jo den her. Vi har en og nått på begge. Det samme som en minus eller. Og legg merke til en ting. Der går vi fra og til eller. Så vi snur tegnet også her. Så vi har gjort en snuing her, og så gjør vi en ny snuing nå, så her blir 1 minus P av olje 1 eller olje 2. Så det vi har gjort her to steg, punkt 1. Her har vi gjort en observasjon som ikke trivial. Og da vi sånn bytte 1. Bytte nummer 1, og med bytte så mener jeg at vi har byttet tegn. Så det steg 2, det tvilling. Og i tvilling så har vi gjort bytte nummer 2. Og når vi bytter to ganger, så kommer vi tilbake til start. Og da, den der kjenner vi. For den var jo oppgitt. Var det ikke det? Ja, den var i oppgave B her, ja, mener jeg, i oppgave B. Så jo den eller sannsynligheten her, den fant vi i oppgave B. Og da blir det her 1 minus 0,85, som før, altså 0,15. To strekk foran, to strekk bak. Med andre ord, vi har funnet den samme sannsynligheten der, der og der. Den samme sannsynligheten har vi funnet, men på to forskjellige måter. Den enkle måten med komplementsetninga var den her. Den kompliserte måten hadde to steg i seg. Der vi hadde et bytte en gang og et bytte to gang. To kompliserte steg, så dette her var den vanskelige måten å gjøre det på. Da har vi først gjort en observasjon at hverken eller er det samme som nått den ene og nått den andre. Da har vi gjort første bytte. Så gjorde vi steg nummer 2, brukte tvillingsetninga. Der vi ser at tvillingsetninga inkluderer et bytte også der. For der har vi og der har vi eller. Og derfor så kommer vi tilbake igjen til eller her. Og så bruker vi svaret for oppgave B og får samme svar som her. Mange har på en feilaktig måte kommet frem til rett svar. Og sånn var det litt også i matematikken i fjor, at du forstår ikke hvorfor du ikke fikk full pott på en oppgave, for du fikk jo rett svar. For det veldig mange som får rett svar, særlig når det viser at oppgaver. Og særlig siden du vet at når du fikk 15 på den forrige, så vet du at du skal få 15 der, selvfølgelig. Så de aller fleste hadde fått 0,15 også her.
Men det de færreste som har innsett disse to vanskelige stegene her. Og hvis du ikke innser de to stegene her nå, og redegjør for det sånn som vi har gjort, altså starte her, gjør de mellomregningene her nå, med den observasjonen her, og deretter refererer til tvillingsetninger, slik at vi igjen gjør et nytt bytte, da får du ikke full pott. Da får du kanskje 20%, 25% rett. Hvis du bare har rett svar, da får du kanskje 0% der. Så det er helt avgjørende for å få full pott på sånne oppgaver som dette her, og redegjør for stega. Og hvis du skriver ned svaret bare 0,15 med en gang, så får du 0 poeng. For det kan jo alle gjøre, for du vet at du skal få 15%, for det gjorde du jo her. Så det er veldig viktig å forstå de kritiske stegene. Men som sagt, å gjøre det her på en enkle båten er kanskje det beste, for det at komplementsetningen gjør jobben her. Det er det enkleste, så du trenger egentlig ikke gjøre mer enn dette. Da er det ok. Men denne oppgaven her illustrerer er det faktum at det er også andre, hva skal jeg si, kompliserte måter å komme frem til samme resultat på. Der vi blant annet bruker tvillingsetninger sammen med det steget her nå, observasjonen her. Det var oppgave 6 i øving 2.